Ok, det som skjer nå etter... Vi var på grillparty da. Så vi tre karer som har møtt sleten fra helgen før. Eller, ikke helgen før. Dagen før. Beklager. Dagen før, ok. Nå er de slapp og jævlig. Og så tenkte vi litt iskaldt vannballonger. Det må jo smake deilig på en varm sommer. Flore først da. Kameramann først. Dere må ikke gå foran dem, for dere kommer skjegge. Hvor skal vi stå her? Stå rett foran dem. Ha ha ha!